Dette her blir kalt en, altså det originale kammeret var jo en som kalte det mest verdifulle gjenstand I norsk vitenskapshistorie. Det sikkert mange som vil diskutere det da, men det I hvert fall ett synspunkt da. Vi heter Terje Brundtland og ingeniør blant annet. Jobbet mye med vakuum og vakuumteknikk og plasmafysikk. Og dette her da, det en rekonstruksjon av Kristian Birkelands nordlyskammer fra 1913. Det var alt for ustabilt til systematisk eksperiment. Men som et demonstrasjonsinstrument for å vise fenomenet var det perfekt. Så Birkeland han sa selv da at han uttrykte glede ved å bare stå og se på utlandingene, de var så vakre. Så I tillegg til profesjonell forskning, så gledet han seg over det han så. Ved hjelp av trykk på noen knapper. Holder knappen inne 4-5 sekunder, så får man da nordlys-lignende fenomen på Terrellaen. Dette kalles Terrella-eksperimentet, og Terrella det betyr egentlig en liten jord. Og dette altså jordkloden opphengt I kammeret. Kammeret kalte han for verdensrom. Man simulerte altså verdensrommet. Og den elektroden på siden der, det skal etterligne solen da. Det en form for sol I denne sammenhengen. Så han setter opp en spenning mellom den elektroden I hjørnet og Terrella-overflaten og får en gassutladning. Terrellaen magnetisert, som jorden, og man får da nordlysringer ligner på de nordlysovalene man har I dag.